En av de fordelene med å bo her da, i et nytt hus, spesielt på vinterstid, det jo at det lunt, det varmt, det godt. Veldig forutsigbart, både for oss og for de ungene som kommer hjem etter skolen. Litt som frosne, og det deilig å komme inn og bare kunne sette seg i sofaen og slappe av, i stedet for å måtte begynne å fyre opp i ovnen og styre med det når man hjemme alene. Så det godt for oss alle. Her så har vi valgt vannbåren varme i alle rom. Det gjør jo at man har muligheten til å ha forskjellige zoner. Litt kaldere på soverommet, litt varmere i stua. Og det er jevnt i hele rommet fra gulvet til taket. Ja, det er mange som sier at de må bygge tre ganger da, for å bli fornøyde. Men det tror jeg ikke vi trenger, for det at elsker boligen vår. Vi har truffet så godt på de valgene vi tok i den byggeprosessen her. Så jeg håper jeg kan bo her frem til jeg blir veldig gammel. Det er helt klart. Mm.